40 kroner eller. Ja, den er så blå. Hallo, hvis jeg mister mobil, så ser jeg fra. Skal jeg ringe deg? Da prøver vi. Ja, ja. Da gjør vi trafikk. Oi da! Vi ser om de andre kan begynne å kjøre. Kjør da. Nå kommer en person her. Kjøm der. Vi finner ut av straks. Nå kommer den. 360 da må du være, Herman. Oi. Veldig bra, Herman. Skal vi se, her kommer Magnus. Nå kommer Magnus. Ja, vi så hva han kom. Nå skal vi se. Og så. 3, 2, 1, nå. Lusenbeil av Magnus Berg. Han må skjønne at han ikke klarer. Han klarer det ikke. Han får det ikke til.